Da tenkte jeg at da begynner vi bare med å be en kort bønn igjen, i Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Evige barmhjertige Gud, det er din vilje at vi skal lytte til din elskede sønn. Gi oss ditt ord til næring for vår sjel, så vi med fornyet blikk kan glede oss ved synet av din herlighet. Ved Kristus vår Herre. Amen. Hellige Maria, det evige ords mor, be for oss. Så da skal vi konsentrere oss av den delen av liturgien som de fleste kanskje er mest fortrolig med, og som er selve høydepunktet, nemlig den hellige messe. Også her skal vi begynne med et utdrag fra konsilets dokument, for der står det at for å fullbyrde frelsesverket er Kristus alltid til stede i sin kirke, og da fremfor alt i de liturgiske handlinger. Han er til stede i messens offer, så vel i den som forretter tjenesten, som i høyeste grad i de eukaristiske skikkelser. Med sin kraft er han til stede i sakramentene, slik at når noen døper, er det Kristus selv som døper. Han er til stede i sitt ord, slik at det er han selv som taler når de hellige skrifter leses opp i kirken. Han er også til stede når kirken ber og lovsynger han som lovte, hvor to eller tre er kommet sammen i mitt navn, der er jeg selv iblant dem. Vi er jo kanskje vant til å tenke på Jesu nærvær i messen først og fremst i Kristi legeme og blod, og det er jo riktig. Men her minner kirken oss altså om at han også er nærværende på andre måter, og da blant annet i lesningene fra Bibelen. Også her er det viktig, tror jeg, å ikke sette disse måtene å være nærværende på opp mot hverandre. Thomas Aquinas er veldig nøye på det, og det å skjelne mellom to ting, det betyr ikke å stille dem opp mot hverandre. Dominikanerne, de må alltid nevne Thomas Aquinas når de snakker. Nå fikk jeg gjort det. Vi må altså tenke at disse måtene å være nærværende på utfyller hverandre og utgjør en enhet. Kirken har også siden kirkefedrenes tid understreket sammenhengen mellom ordet og eukaristien. Slik også senest pave Benedikt gjorde i Verbum Domini når han snakker om ordets sakramentalitet. Altså ordets evne til å formidle Kristi nærvær. Han skriver, ordets sakramentalitet kan da forstås i analogi med Kristi realpresens under det konsekrerte brødets og vinens skikkelse. Dere kan spørre pater Oddvar etterpå om nøyaktig hva dette betyr. Det er mange, mange store ord der. Og videre, ved å gå frem til alteret og ta del i det eukaristiske måltid, har vi virkelig del i Kristi legeme og blod. Opplesning av Guds ord under den liturgiske feiring medfører en erkjennelse av at Kristus selv er nærværende og henvender seg til oss for at vi skal ta imot ham. Så selv om Bibelen ikke er direkte et sakrament, så har den en sakramental karakter. Det vil si at det er en usynlig nåde der som formidles til oss gjennom et synlig og materielt tegn, i dette tilfellet det skrevne ord. Ordets liturgi i messen er ikke et slags oppvarmingsnummer før eukaristiens liturgi begynner, eller liksom sånn kjedelig tale som vi må sitte og høre på før vi begynner å spise når vi er i konfirmasjon eller sånn. Ordets liturgi, det er en del av den næring som Herren vil gi oss i messen. Vi ser det veldig tydelig i de evangelieberetningene som på en måte forespeiler messen, nemlig hvor Jesus metter 5000. Først underviser han folket, deretter gir han dem mat. Eller de disiplene som vandrer til Emmaus. Først går han sammen med dem på veien og åpner skriftene for dem. Deretter bryter han brødet. De to tingene hører sammen.
Men vi kanskje ikke alltid like flinke til å lytte. Om den hellige Antonius, som kalles for alle munkers far, så heter det at han hørte så oppmerksomt på det som ble lest, at han ikke lot et eneste av skriftens ord falle ned på jorden, men husket dem alle, slik at hukommelsen i ettertid tjente ham som bøker. Mange av kirkefedrene har også understreket at skriftens ord var for dem som selve Herrens legeme, og skulle tas imot og bevares med like stor omhu og ærbødighet. Og som jeg siterte i begynnelsen av det forrige foredraget, kirken har alltid æret de guddommelige skrifter som selve Herrens legeme, i det den særlig i den hellige liturgi mottar livets brød og rekker det til de troende, så vel fra bordet dekket med Guds ord, som fra bordet dekket med Kristi legeme. Vi ser det også de bønnene som vi har bedt i dag, som er liturgiske bønner. La ditt folk stadig næres av ditt ord, og der finne livets kilde. Gi oss ditt ord til næring for vår sjel. Og hvis vi igjen tenker på morgendagens evangelium, så siterer Jesus fra det gamle testamentet. I Lukas, som vi leser i morgen, så er det riktig nok bare den første halvdelen, men jeg skal gi dere hele. Mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert ord som går ut av Guds munn. Så lesningene er altså noe som gis oss for at vi skal leve av dem. Og for at vi skal kunne det, så kreves det, som ved et hvert godt måltid, fire ting. Gode råvarer, god forberedelse, at vi faktisk spiser maten, og god fordøyelse. Gode råvarer, det har vi allerede i Bibelen. Og måltidet inntas når vi lytter til lesningene under messen. Men der mange av oss kanskje har størst forbedringspotensiale, det er forberedelsen og fordøyelsen. Så jeg tenkte at vi skal se litt på det nå. En god øvelse som forberedelse, og det er veldig enkelt, det er å lese gjennom lesningene for eksempel kvelden før, eller tidligere på dagen, dersom man går i messen om kvelden. Fordi da er det ikke første gang vi hører teksten når den leses opp. Og da kan vi kanskje ta den bedre til oss, da blir vi mer oppmerksomme og mer vare for detaljer. Det er også mulig å bruke søndagens lesninger, eller for eksempel hvis det er en fest i løpet av en uke, de lesningene, eventuelt de daglige lesningene for hver dag, som sin egen lexio divina i løpet av uken. Og kirkeåret er jo da også sånn lagt opp at vi får en slags katekese, en bibelsk innføring i de mysteriene som vi feirer i de ulike liturgiske tidene. I tillegg så er det jo sånn, som i hvert fall mine foreldre sa til meg da jeg var barn, at nå må du ikke spise det fordi nå er det snart middag. Så hvis vi spiser noe for tett opp til et måltid, da ødelegger man appetitten. Så det kan hende at vi må redusere litt på inntrykkene generelt sett, men særlig rett før messen for virkelig å kunne høre. Hvis vi er fulle av alt mulig annet, så er sjansen stor for at vi ikke er helt klare til å ta inn det Gud vil. Og komme på mens jeg jobber med det, at vi rett og slett ikke føler behov for det. Profeten Amos i det gamle testamentet snakker om en sult etter å høre Guds ord. Og det kan hende at vi rett og slett må bli litt mentalt sultne for virkelig å kunne sette pris på ordet. Og det kan jo være en fin øvelse akkurat nå i fastetida, å kutte litt ned på andre inntrykk, andre ord, annen lyd, sånn at vi kan kjenne at hodet og hjertet er litt sultne etter å høre noe. Sultne etter Guds ord. Og det er også grunnen til at vi i klosteret stort sett lever i stillhet. Og prøver å unngå overflødige ord, overflødig lyd.
for å kunne kjenne på den sulten og for å kunne ta imot og være disponible. Kan også prøve å lese evangeliet for messen i morgen med den tanken i hodet. Så i andre enden da har vi fordøyelsen. Ja, den er også ganske viktig. Og der dreier det seg jo om en dypere prosess som tar lengre tid enn man kanskje klar over, sånn som den fysiske fordøyelsen. Vanligvis tenker vi ikke så, når maten vel er kommet ned et stykke, da tenker man jo ikke så nøye over den, med mindre det er noe som er helt galt. Og sånn er det her også. Det som vi tar inn, det skal få virke. Og det gjør det, hvis vi legger forholdene til rette, sånn at vi får ut den næringen vi trenger. Men det innebærer da at vi ikke liksom spytter det ut med en gang vi har fått det inn i munnen, men at vi faktisk tygger og svelger og får det dit ned hvor det skal, sånn at det kan jobbe i kroppen, jobbe i hjertet, jobbe i hodet. Og der har vi igjen Maria som forbilde, som tok vare på alle ord, alle hendelser om og med Jesus i sitt hjerte, og grunnet på dem. Og det kan være for eksempel til hjelp å notere ned, hvis man leser på forhånd, notere ned nøkkelvers, notere ned en tanke som traff oss. Hvis det er en god preken og noe som slår oss der, notere ned det poenget, og lese det flere ganger igjen senere i løpet av den kommende uken. Eller lære seg det uten at, lære det verset uten at, bruke det i vår bønn, sånn at vi ikke slipper det med en gang. Det er måter å bevare ordet på. Det går også an, har jeg oppdaget, å legge inn en sånn påminnelse på mobilen. Det er sånn pling, så kommer det opp sånn greie på skjermen. Å legge inn det verset, hvis man har et nøkkelvers der, så kommer det opp innimellom, så ser man det, så minnes vi om det. Minnes, eller hvis vi har bestemt oss for å gjøre noe på bakgrunn av det evangeliet vi har hørt, og legge inn en liten påminnelse om det. Sånn at vi kan sette det ut i livet. For når vi spiser og skal næres og sånn, så er jo det også da for å leve. Det har en god venn som er munk, og han pleier å si til folk, det kommer folk og klager til ham sånn, ja, vi går i messen hver søndag, men synes ikke liksom at det gjør stor forskjell. Jeg er den samme gamle. Gjør ingen forskjell i mitt daglige liv. Og da pleier han å si at kanskje problemet er at du legger igjen ditt daglige liv liksom utenfor når du går inn til messen. Sånn at messen og livet ditt kommer aldri i kontakt med hverandre. Og det kan hende at det er noe i det. Fordi hvis vi ikke er skikkelig til stede under messen, og ikke lar Guds ord og sakramentene komme i kontakt med vårt liv sånn som det er, da begrenser vi også den virkningen, ikke fordi sakramentene ikke virker, eller ordet ikke virker, ikke har kraft. Fordi de virker av seg selv, det er ikke problemet. Problemet er at vi lar dem ikke komme i kontakt med det de skal virke på. Dersom vi bare lytter til lesningene, det har jeg hørt, det er kanskje også noe som bare skjer i kloster, at man har hørt lesningen, og så tenker man, ja, det passer godt for søster Y, fordi hun trenger å høre det akkurat nå. Det var et ord i rette tid. Det er klart det forandrer kanskje søster Y, men det forandrer ingenting på meg, og det... Jeg vet ikke hva søster Y syns om saken. Eller hvis vi bare hører litt sånn generelle råd og regler, sånn, det ville være fint om alle... Da hører vi kanskje aldri hva Gud har å si til oss personlig. Og her igjen så viser den hellige Antonius oss noen viktige punkter. Det fortelles, det er en biografi om han som er skrevet ikke så lenge etter han døde. En dag så gikk han inn i kirken. Han kom riktig nok litt sent, fordi han kom bare akkurat inn da de begynte å lese evangeliet. Men det, ja, man kan ikke være et eksempel i alt her i verden. Han gikk i alle fall og tenkte på apostlene, som hadde forlatt alt og fulgte Jesus. Og så de første etterfølgende til dem som solgte alt og la pengene for apostlenes føtter.
Og mens han gikk og tenkte på det, så gikk han altså inn I kirken, og da leste de evangeliet om den rike mannen som kom til Jesus, og Jesus sa, dersom du vil være fullkommen, da gå og selg alt du eier, og gi det til de fattige, og kom så og følg meg. Så vil du ha en skatt I himlene. Og det forekom Antonius at minnet om de hellige var kommet til ham fra Gud, og at lesningen var myntet på ham. Så Antonius var til stede I sitt eget liv og var klar over sine egne tanker, det vi kanskje ikke alltid, og han visste hva som rørte seg I ham selv, og tok det med seg da han gikk inn I kirken, og samtidig var han til stede nok til å høre hva som faktisk ble lest, og høre hvordan Gud talte til ham I den situasjonen, som om det var sagt til ham direkte. Og ikke nok med det, det fortsetter. Han gikk straks ut og satte ut I livet det han hadde hørt og forstått. Han selger alt det han har arvet av foreldrene, og begynner et liv som asket og eneboer. Han beholder bare litt for å ta seg av. Han har en yngre søster som han må ta seg av, så han beholder litt for hennes skyld. Men så skjer det samme en gang til, litt senere, at han kommer inn I kirken og hører noe lignende. Og da går han ut og selger det også, og setter denne søsteren bort I et kloster. Og fortsetter sitt liv som en enda strengere asket og eneboer. Og blir da alle munkers far. Da jeg hadde skrevet det, så kom jeg på at egentlig så jeg litt splittet når jeg bruker det eksempelet, fordi på den ene siden så det jo et veldig klart og tydelig eksempel. Det veldig sånn beskjedende, helt tydelig. På den andre siden så kan det være litt misvisende, fordi for de fleste av oss så det nok ikke sånn at vi kommer inn I kirken og hører en veldig klar og tydelig beskjed som det helt tydelig at vi bokstavelig skal sette ut I livet, og dette snur verden på hodet. Det skjer kanskje med noen av og til en gang. Og risikoen da at hvis man ikke får høre en sånn klar og tydelig beskjed, da tror man ikke man har hørt, eller man tror ikke det var noen beskjed, eller og så videre. Stort sett så det jo I små ting Gud vil lede oss. At det I det livet der hvor vi befinner oss, at Gud vil tale til oss. Og det kan like gjerne være at vi kommer inn I kirken og hører evangeliet, og bekreftes I det kallet som vi allerede lever ut, eller styrkes I en beslutning som vi allerede har tatt, eller oppmuntres til å leve det mer trofast. Samtidig så tror jeg jo at denne fortellingen en inspirasjon til å stadig lytte oppmerksomt I den tro at Gud faktisk vil si oss noe, og I den tanken finne kraft og mot til å handle I samsvar med det vi hører. Og det kan også bare være så enkelt som at det Gud vil formidle, det jeg elsker deg. Eller han vil gi et trøstens ord I en vanskelig situasjon. Eller forsikre oss om at jo, han faktisk til stede og har alt I sin hånd. Det ikke absolutt at vi må gjøre det eller det eller det. Eller kanskje også hjelpe oss å forstå bedre noe I troen. Nærme oss et mysterium på en dypere måte. Og de fleste dagene det som sagt helt dagligdagse ting det gjelder. Men jeg kan gi et lite eksempel fra mitt eget liv. Fordi det var sånn, de første årene jeg var I kloster, særlig som postulant, så min store skrekk, det var at søstrene skulle si nei, dette går ikke, du har ikke kall, eller vi vil ikke ha det her. Det var totalt... Og på et tidspunkt så ble det så altoppslukende, at det var den eneste tanken jeg hadde I hodet, det var hva som helst, bare ikke det. Og en dag mens jeg gikk med det, så var evangeliet I messen fra Lukas evangeliet om Martha og Maria, som avslutter med ordene «Maria har valgt den gode del, og den skal ikke tas fra henne». Og det gikk selvfølgelig rett I hjertet på meg, så jeg klamret meg fast til det I 9 måneder til.
Og så, det som var enda bedre, det var at så kom den dagen hvor jeg skulle ikles ordensdrakten. Og det var festen for den hellige Martha, eller det var egentlig det var om kvelden, så det var vigilien til Olsåk. Men messen om morgenen der, så var det valg mellom to evangelier. Man kan lese om oppvekkelsen av Lazarus, eller man kan lese det evangeliet fra Lukas. Og den presten som var der da, han visste jo ingenting om hva jeg gikk med. Men han valgte altså det evangeliet fra Lukas. Så den samme morgenen så fikk jeg høre det samme evangeliet, og det ble da en bekreftelse for meg at jo, du på riktig vei, og her skal du bli. Nå har du valgt. Det kommer ikke til å ta det fra deg. Og det en tekst som har kommet igjen sånn litt med jevne mellomrom, når det har vært behov for det. Det litt sånn Gud og min sin sang. Et annet eksempel, det viser hvordan Gud også i messen kan tale til hele fellesskapet, og det er også en veldig, veldig viktig del av den liturgiske feiringen, er jo nettopp at vi er der som fellesskap. Da vi sist mistet en søster, det 3 år siden nå, så døde søster Marie-Therese. Og vi hadde selvfølgelig vært mye rundt henne og den siste tiden, og alle var berørt av det dødsfallet, naturlig nok. Dagen etter så åpner vi lesningsboken og skal lese fra 1. Thessalonikerbrev, hvor Paulus oppmuntrer de troende som sørger over sine døde, og minner dem om håpet om oppstandelsen. Og vi tok alle sammen imot det som et ord til oss akkurat da. Og det styrka oss, både fellesskapet oss imellom, det trøsta oss i sorgen, og det styrka oss i det håpet vi har som kristne, at nå hadde Marie-Therese fullført sin jordiske tilværelse, men hun var ikke borte for oss. Så det kan også være så enkelt som at det var ikke nå må dere gjøre ditt og datt, men Gud som ville si til oss, jeg ser hvordan dere har det, her har dere trøstens ord. Og det brakte oss nærmere hverandre, fordi vi hørte det alle sammen og sammen. Og det er noe, som sagt, noe av det viktigste ved liturgien. Lesningen i messen gir oss jo også innsikt i de mysteriene som vi feirer, og de ulike liturgiske tidene. Så det er en hel katekese der om vår frelse. Spesielt tydelig er det jo i tider som nå i fastetiden, eller i advent, eller de store festene som jul og påske. Men hele kirkeåret. Så hvis vi lytter oppmerksomt, så vil Gud etter hvert forme vår tanke, forme vårt sinn og våre hjerter til å bli mer sanne kristne og sanne disipler. Eller invitere oss til å leve mer bevisst av sakramentene. Eller styrke vårt håp om at Gud vil gjøre alle ting nye. Vi hører hvordan Gud har virket i verden, virket i historien, og det kan hjelpe oss å tro på at han er fremdeles med oss, og virker fremdeles. Jeg vil tro at en av de beste grunnkildene til katekesen i det hele tatt faktisk er i leksjonariet, hvis man vet å bruke det riktig. Så helt til slutt, hvordan kan vi vite om det virkelig Gud som taler til oss, at det er ikke alltid så lett? Men i hvert fall hvis det dreier seg om store ting, så er jo det å snakke med noen om det absolutt must. I hvert fall før vi tar en eller annen radikal beslutning som å sette bort vår søster i kloster eller sånne ting. Men det er noen generelle kriterier som gjelder. Og det er jo for det første at det kan ikke gå på tvers av troen, eller gå på tvers av det vi vet er sunt og sant. Gud driver ikke og forteller en masse merkelige ting. For det andre så er Guds ord ikke destruktivt, men det er konstruktivt. Guds ord er noe som bygger opp. Når det er sagt, så betyr ikke det nødvendigvis at vi alltid hører det vi vil høre. Nå har jeg fortalt om 2 episoder hvor det vi hørte var akkurat det vi ville høre. Det var ja. Men det skjer ikke alltid. Og en god blanding av trøst og oppmuntring på den ene siden og utfordringer på den andre siden er sannsynligvis et godt tegn på at vi er riktig stilt inn. At vi hører riktig.
Fordi hvis vi bare hører noe som bekrefter våre egne tanker hele tiden, da tror jeg sannsynligheten stor for at vi egentlig hører mest våre egne tanker, og bare det. Og det kan også være, hvis det alltid bare som veldig strenge ting, at det da egentlig min egen strenghet som snakker, og ikke Gud. Men hvis det aldri kommer en utfordring, da kan vi lure litt på om vi egentlig hører etter. Og så er det selvfølgelig det som står i Bibelen selv, det aller beste tegnet, på fruktene kjenner vi det. Hvis det vi hører og det vi setter ut i livet bærer god frukt, problemet med det er at det ser man jo bare etterpå, så av og til må man ta en sjans. Hvis vi ser at kjærligheten og gleden og troen og håpet vokser for oss og for andre, og at det skapes indre og ytre fred, at det bidrar til vekst, da kan vi sannsynligvis slutte oss til at her er det Gud som virker. Så med det så vil jeg ønske dere fortsatt godt seminar og god fastetid. Og tusen takk for oppmerksomheten.